Hej hjertelig velkommen til verkleidje.fo. Og i dag så får vi gjøre noe helt særlig i samband med støyner. Ja, og derfor vet nemlig at mala støyner, og til noe som alle kunne gjøre, både voksen og bønn. Her så gjør vi at noen bønn har mala støyner, pizza, stitcher, fløk, alt mulig, blomster. Det skal bruka i Postja paint marker, som dyrer. Jeg synes det er noe hosgått at hvis man kan tekna. Her har vi en Orla Stotlandstøyen som maler som en froskur, tog at han ser ut som en froskur av formen. Så uppför sån så har vi finnit uiblåster till att mala min egna støyn. Och hända flotta støynen för jag maler förälskar per, men det kan ganska ösnigt vara uiblåster till detta. Verset Johannes 13:35 att vi skulle öll sanna till lärsvänner minner att det var kärlöka kvar till annan. Tar du tekna så skal du spraya vid latje så at maljen heldur bättre og jeg synes at støyner blir mer skrunnande. Hatta tar vi tøtt av verkleidje.fo henta frutjadegin. Minnes til å fylgja vi av verkleidje på YouTube og Facebook og heimasøkere dove verkleidje.fo. Torsdag har vi bibelsk video og frutjadeg har vi kreativ video, så minnes til å like, subscribe og fylgja oss av alle sosiale medier.